Skal vi stoppe deg og ta bilde? Yes. That's so right. Is okay? Yes, yeah, of course, yeah. Of course. Like you're an Instagram Z, of course. Nei. Nei. Jeg mistet solbrillene. No, I lost my glasses there. Can you pick up my glasses? There you go. My sunglasses just dropped through. Oh, I'm gonna hop a bit up. Sorry. Thanks. Oi, fy, søren da, jeg tror jeg må ha med sånn en. Åh, shit ass! Hei! Du må putte dette på. Du kan putte det på denne rommet. På denne tour? No, just in this room. Okay. Nå vet jeg ikke på høyre den. Yes, that was it. Yeah, thank you. Can we go to the next room? Yeah. Thanks. So, hi. Hi, let me open that. Se på det der. Se på det der. Vi må ta bilder da, folkens. Scan for... inspiration. Hvordan tar man bilder da? Se på det der. Skal vi gjøre det?
det er sånn. Det er sånn det var. Greit da. Nå skjønte jeg det. Nummer. Sekk. Vent. Vanskelig å gjøre alt alene, ass. Det her skal ha den kona. Nei, noe sant. Så var det sånn at de tar bilder av deg. Av deg? Hey, take a picture of me, please. Jeg aner ikke hvordan det funker, men I hvert fall... Det er bildet av meg, så hvis jeg helst feil. Skal ta et bilde selv fra mobilen. Selfie. Ikke at håret mitt står ut, altså. Det står... Håret mitt stikker ut til siden. Med den der. What? Det et bilde her, da. Den skal kilt opp, da. Den statuen der, da. Den opp ned, jo. Hvorfor alt opp ned? Se hvis jeg får et bilde her. Sånn. Sånn. Kult. Se, skin, clean your hands, jeg har ikke tatt på noe. Below the dash levels. Let's go. Wow! Er det... Det var godt. Se her. Sirkus-illusjon. Og det her, ja. Eating candy. Her må kone igjen. Kanskje vi har den. Den også ganske kult. Den. Scan my code. Nei, hva skal jeg gjøre, liksom? Hva skal jeg gjøre? Sånn. Bilde, bilde. En sånn vinmaskin. Prøve den. Skru på den her. Hoppe den på akkurat.
cykla. Jag har lyft idag. Åh, det var deilig. Det var deilig. Det var deilig. Vent da. Jeg må skanne koden først. Kom til klesskapet mitt. Du kan man liksom ta med seg noe, og så bare... Jeg tar med meg den, jeg bytter i klær. Ta med den her. This is a girl dream. Prøve en tur på ballpitten, da. Det er jo liksom det det kjent for. Bare ta av skoene. Hvordan får man ta bildene her, da? Jeg har kort her på meg. Av en vendemaskin. Ta et bilde her da. Bare vis de her. Ta et bilde foran deg. Så tror jeg er ferdig. Nei.
Nei, latteren. Sørna, har du dårlig tid? Sikkert. Se hvordan det er inne. Her brenner det sikkert. Ta på det. Her rører man suppa. Oh shit. Thank you.
så är rekkefölgen att man ska följa på det som samma sak. It's good. Score.